Nå er det headset på, ja. Er det stilendring? Var det deilig å høre? Du er jo så veldig glad i at vi skal ha på headsetene. Jeg har ikke helt forstått hvorfor skal vi ha på headsetene. Vi kan prøve nå da, skal vi se hvordan det blir. Jeg merker jo, har du bra lyd i din, eller? Jeg har veldig bra lyd i, kan høre meg selv. Jeg kan ta mikken enda nærmere, så får du høre enda mer tøy i monitor. Så får du vekket den narsissisten i deg. Ja, takk, takk. Det er jo litt, passer jo litt bra til det vi skal snakke om nå, da. Ja. Som vi skal til Praha. Når sex er en vare, og med den meget klingende overtitelen Sex, dop og videofilm. Ja. Og dette her ble det ikke et prisdryss også på det her, den artikkelen her? Jo, jeg vant vel en eller annen pris. Dette er jo veldig sånn pinlig. Jeg tror at jeg vant det. Det er egentlig jeg som skal si dette her. Så må du legge det over på deg i stedet. Det var litt dårlig gjort. Jeg sitter jo i Nobelkomiteen, og så er jeg helt uinteressert i priser selv. Jeg er jo veldig opptatt av fredspris, men så sier jeg... La meg hjelpe deg her, da. En kortere versjon av dette kapitlet vant hederlig omtale på fagpressens journalistpris i 2012. Det fikk jeg med meg, det står i en fotnote her. Gud bedre. Ja, nei, du, det hadde jeg helt glemt. Vær så snill, ikke gi meg priser. Jeg takker nei. Det har faktisk skjedd to ganger at jeg har blitt tilbudt, eller sagt at du har vunnet, og så har jeg sagt, vet du hva, nei takk. Jeg er ikke noe særlig interessert i den type sånn utmerkelse. For meg så er det som konfetti. Konfetti synes jeg er litt irriterende, liksom det bare fester seg til klærne, så du får lyst til å børste det vekk. Mm. Bare talene i seg selv synes jeg på en måte virker vond nok at jeg kunne styrt unna noe sånt. Jeg synes det er bare så superkleint. Mm. Narsissist er jeg sikkert, men ikke narsissist på den måten, at jeg liksom trenger klapp på hodet. Men jeg tror vi hadde blitt veldig narsissistiske hvis vi hadde kjørt på med det metamfetaminkjøret som du gjør, mange gjør i Tjekkia. Tror vi hadde blitt veldig selvbevisste, eller tror vi bare vi hadde blitt sånn som på en måte vi kom inn på her, jævlig kåt og nymfoman? Tror vi hadde blitt ganske hedonistiske. Altså vi liksom, pointet her er at Tjekkia er Europas metamfetamin hovedstad, 90%, da jeg skrev kapitlet, så ble 90% av all metamfetamin som kokes i Europa ble kokt i Tjekkia. Mm. Det er ikke så veldig vanskelig å lage metamfetamin, det vet alt som har sett Breaking Bad, men jeg skrev dette før Breaking Bad. Egentlig så trenger du bare elementære kjemikunnskaper og tilgang på efedrinbasert hostesaft, så er du i gang. Mm. Men det som var litt spesielt med Tjekkia var at ikke sikkert mange som vet det, i alle fall siden vi har så mange mandelyttere, men så som Wehrmacht under 2. verdenskrig var drevet på metamfetamin. Mm. I 1937 så er det et tysk selskap som litt sånn som Settler-familien og Oxycodone i vår tid oppfant et nytt rusmiddel som de bare pushet ut som bare tusen og kalte det pervitin, metamfetamin, som de bare pushet ut som egentlig kuren mot all, ingen bivirkninger, naturligvis ikke vanedannende, neida, neida. I alle fall så var det, liksom når du ser på for eksempel av Dunkirk, ikke sant? Når tyskerne invaderer Frankrike, så er det snakk om at de har da hele regimenter som marsjerer i 3 dager uten søvn. Hvordan i all verden kan et menneske kjempe og slåss og marsjere i 3 dager uten søvn? Jeg sliter veldig etter 1 natt uten søvn. Mm-hmm. Metamfetamin. Og så ifølge ryktene, og jeg tok og snakket med en fyr som heter Alice Borovica i Praha-politiets narkopolitiavdeling, som fortalte at så det var tydeligvis da en opposisjonell forsker som kom over oppskriften på metamfetamin, på pervitin, i et arkiv. Og han var en sånn mytisk skikkelse som er kjent som Freud. Så Freud oppdaget dette, og så begynte de å koke i liten stil for dissidentene i Tjekkia under kommunismen, for de ønsket jo å være sånn som folk var i Vesten, og det var jo veldig mye narko i 68 og greier, så de ønsket å være høye de også. Og så kommer slutt med kommunismen, og en voldsom liberalisering av det tjekkiske samfunnet, Václav Havel, og alt ble deregulert. To av de tingene var narko, og prostitusjon og porno. Mm. Alt var tillatt, barneporno var tillatt. Alt var tillatt, ikke sant? Drøyt. Ja, det var veldig drøyt, og det bra ble liksom en sånn der syndens hovedstad. Og med tid og stunder så får man da et blomstrende
narkomiljø med efedrinbaserte uppers. Og så ble det også Europas pornohovedstad, hvis man skal bruke tabloid-overskriftsspråket. Ja, her det mye snadder å ta fatt i, holdt jeg på å si. Jeg sa det jo, men hvordan... Du starter jo kapitlet her med en dame, vet ikke om hun heter Katarina, du tror bare kaller henne Katarina. Hun ba om at jeg skulle kalle henne Katarina. Hun ville ikke at vi skulle bruke det ekte navnet hennes, på grunn av at pornoindustrien, som har berømt ganske fleksible moralske standarder, har ganske sterke fordommer mot å ansette narkomane. Og narkoman, ja. Det var Katarina. Indeed. Hvordan kom du i kontakt med henne, og hva var det som... Var hun bekymret over at du skulle følge liksom henne et døgn eller to, eller hvor lenge dere snakket sammen? Nei, jeg, liksom, jeg traff henne på et sted som heter Roskos Bes Risika, som betyr noe i retning på tjekkisk trygghet uten risiko, som et sted hvor seksarbeidere drar for å teste seg for seksuelt overførbare sykdommer, noe som man er lovpålagt til å ha i forhold. Hvis du skulle være hore, så må du liksom ha papirene på at du ikke har HIV og andre ting. Og jeg var der for å snakke med de damene som arbeidet der. Veldig, veldig, tjekker er så hyggelige. Ja. Fader, jeg elsker tjekker, altså. Så jeg liksom ble sittende der og drikke kaffe og prate med disse damene som jobber med seksarbeidere. Og inn kom Katarina, kom i prat med henne, hun var veldig trivelig. Og så foreslo jeg om, kan ikke jeg få lov til å være med deg og se hvordan livet ditt er? Naturligvis, full disclosure, ja, jeg betalte henne 100 euro, var det vel. Jeg vet ikke hvor moralsk akkurat det var. Men så endte jeg da opp i en knøttliten Skoda på vei ut til forstedene i Tjekkia. Hun hadde levert sønnen sin hos foreldrene, og nå skulle hun feste. Helgen lå foran henne, og foran henne lå muligheten til å kunne ruse seg uten dårlig samvittighet. For et liv, hvor gammel var hun da? Helt sånn, alltid vanskelig, jeg spurte ikke, det er alltid vanskelig å vite med folk som driver med metamfetamin, på grunn av at man ser så mye eldre ut enn det man faktisk er. Måten hun følte seg på, kanskje 28 eller noe. Ok, ja. Og når du sier sånn at metamfetamin, skriver du også at ett år på det greiene der får deg til å se 10 år eldre ut, er det på grunn av altså, rusen i seg selv, eller er det livsstilen og det her sukkerkick og alt mulig sånt, at du drikker mye brus og får brun tenner? Ja, det ene er jo sukkerkicket, at metamfetamin tydeligvis får folk til å, jeg har faktisk også aldri prøvd noen sånne dop, men man får et sukkerkick og drikker veldig mye brus, og det gjør at man får de råtne tennene som assosieres med metamfetamin. Samtidig som at det regulerer også appetitt, så ofte så blir jo disse folka veldig, veldig tynne, for de spiser ikke nok. De bare ruser seg. Og Katarina var liksom helt på grensen mellom å være litt en sånn der modelltynn og alt for tynn, sykelig tynn. Ok, så det begynner jo, kapitlet begynner med sånn, sånn det høres ut som Tjekkias egen Breaking Bad, du kom på besøk til det. Ja, for Katarina skulle kjøpe seg noe pervitin, ja. Og så tenkte jeg, men det henger jeg med på. Men det jeg kanskje ikke hadde fått med meg var at Katarina var allerede ruset. Ofte kan det være en sånn vanskelig sånn loss in translation når det gjelder kulturer å lese, for vi snakket jo sammen på engelsk. Men hun tar meg til en venn som heter Jan, som hun mente hadde permetin, eller metamfetamin. Og Jan bodde i et sånt lavbygd hus med liksom rustne vaskemaskiner som lå slengt rundt, og kommer inn, så er det en dårlig opplyst rom, der det klokka 9 på kvelden sitter den treåringen i en stol og småsover, og forsøker å spise en pølse. Liksom. En treåring? Ja, det var kjempedeprimerende. Og så sitter det en fyr i sofaen, bredbent, og ser på TV. På TV så er det, jeg skriver om det, så er det et tjekkisk TV-underholdning, der det er en sånn der gjør-det-selv-greie om hvor mange mursteiner det krever for å bygge et hus, bygge ditt eget hus-greie. Man sitter, han ser, han heter Tjernolovska, som betyr svartskalle eller noe sånt. Så det er så kallet navn, da. Skummel jævel, liksom. Og så, liksom, så forsøker hun å si, jeg kan få kjøpe noe pervitin, og så sier liksom Jan, men faen er det? Du fikk på meg.
nei, det er bare en venn og sånn. Og så blir han veldig sånn mørk, og så er du journalist. Og så sier jeg, nei, jeg er ikke journalist. Jeg forsker, liksom. Og så blir han ganske, blir det skikkelig muggen stemning, da, for det tydeligvis så synes Jan at, det var veldig dårlig gjort av Katarina, at hun skulle legge ut for tilfeldige utlendinger om hans dopproduksjon. Litt, ja, det var litt risikabelt. Ja, så han blir veldig sånn der, nei, har ingenting til deg, har ingenting i det hele tatt. Jeg vet ikke hva du prater om, kom deg ut. Ikke sant, kunne vært politiet, kunne vært hva som helst da. Men Katarina, hun lot seg ikke stoppe. Nei, hun lot seg ikke stoppe, lot seg ikke dempe, så hun i bilen igjen, og så inn til byen, til en pub som kanskje er enkelt å besøke, jeg håper dere ikke har gjort det, som heter Usudu, som er en sånn undergrunnsgreie i gamle byen, der du liksom går inn i en smal dør, og så kommer du til en veldig sånn liten pub, med en sånn lang disk, smalt rom, og så går du gjennom det, og så kommer du til en dør, og så går du ned en trapp, og under trappen så er det en katakombe, en kjempe med ulike bare, veldig dårlig opplyst, stinker cannabis overalt, mye sånn trashy europeisk dansemusikk, som sånn trans dance greier som ikke jeg liker. Og der traff hun på noen som ville selge henne pervitin, og så ble jeg sittende da, og drikke lettøl, og snakke med den gjengen, så satt rundt et bord. Det var litt sånn interessant. Hmm. Så føler du deg trygg hele veien der? Sånn, Jeg er ikke så veldig lettskremt. Det er kanskje, jeg har blitt mer og mer klar over at det er liksom kanskje en av de tingene som skiller menn og kvinner, er at for en mann, hvis du er liksom normalt bygd og edru, så er det nesten grenser for hvor ille ting kan gå, spesielt hvis du følger med og leser situasjonen, og jeg følte meg ikke truet et øyeblikk. Mm. Ikke i det hele tatt. Ingen aggressiv stemning i det hele tatt. Veldig vennlige. Folk har snakket kjempegodt engelsk, og jeg vil ikke si at de var veltilpassede narkomane, for dette var jo første gang jeg kom i kontakt med metamfetamin-junkies, og en av de tingene som liksom overrasker meg er at ekstremt opptatt av orden. Så han ene satt hele tiden og stilte opp glassene, så de sto i riktig rekkefølge. Han hadde vært soldat, og hadde ambisjoner om å bli profesjonell soldat, men så hadde han da dratt sin første stripe med sniffet første stripen sin med pervitin, og kommet frem til at det var en mye bedre løsning for han. Så nå jobbet han med å vaske sengetøy på sykehus, og ruset seg så mye som mulig. Så spør jeg, liksom, ja, hvor ofte ruser du deg, liksom? Nei, det var liksom, kanskje en eller to ganger i løpet av en kveld, liksom. Jeg bare, ok. Men han tok turen inn på dassen 5-6 ganger i løpet av de 2 timene jeg var der. Jeg trodde det rusene varte liksom ganske sånn 3-4 timer, ja. Ganske lenge. Ja, det er jo det som, man kaller jo med dette for fattigmannskokain, på grunn av at det er ganske rimelig for en 50 euro på den tidspunktet, så fikk du nok til en 8 timers tung rus, ble det meg fortalt. Men det er jo sånn det er med mye da, at når du først har blitt hektet på dette, så må du jo bruke mer for å få en dårligere rus. Og så etter hvert så blir det jo mindre enn en sånn en euforisk lykkeopplevelse. En sånn krykke du trenger for i det hele tatt å kunne føle deg menneskelig da. Skulle du sånn, jeg har alltid tenkt at jeg skulle ønske jeg hadde, eller at jeg en gang også kommer til å prøve hvert eneste, skal vi si, dopkategori en gang, sånn at jeg får meg en referanse. Har du tenkt noe over det? Faen, så dum du er, liksom. Hvordan, er du klar over hvor vanedannende disse greiene er? Og det er sånn, ja, det vet jeg jo, det er jeg fullt klar over. Men er du ikke nysgjerrig på hva det faktisk gjør med hjernen og kroppen, at du har en fysisk og mental psykologisk referanse, så bare sånn er det, helt sykt. Nei. Litt kjærlighet? Nei, jeg har jo levd et liv, ikke sant? Jeg er 48 år gammel. I India så reiste jeg helt sammen med en heroin-junkie som heter Derek, en engelsk igjen da, soldat, litt av en krigsskadd. Tøff, veldig voldelig mann. Veldig grei for de som kjente han. Veldig farlig for alle andre. Og han sa liksom at ja, når det gjelder heroin, så er det veldig enkelt. Hvis du kan si at du liker den du er, og at du er komfortabel med alt som ligger bak deg, bare sett i gang, prøv heroin en gang. Ikke noe problem i det hele tatt. Da kan du ta The Wolfgang Way, og så kan du få der referanse. Men,
Hvis, og sier han, hvis du er sånn som meg, at du har hatt en jævlig barndom, at du har gjort mange ting du angrer på, at du er ikke helt sikker på om du liker det menneske du er, så bør du ikke gjøre det. For han, han dro til India for å være heroin-narkoman på heltid, for heroin er billigere i India. Og, nei, jeg tror at folk skal ligge litt sånn unna. I Norge så, så har man liksom, for å bygge opp barrierer, da, så har man liksom tatt oss og slått sammen all form for dop. Uppers, downers, cannabis, heroin, alt sammen i en sånn kjempekategori som vi kaller narkotika. Og det skal man ikke ligge, skal man ikke røre. Og det er jo greit. Jeg er veldig... Samtidig så er det jo sånn at ifølge politiet så brukes det over 3 tonn hasj i Norge i året, så det er tydeligvis at ikke alle er med på det. Faktisk er nordmenn noen av de mest entusiastiske cannabiskonsumentene. Vi er i hvert fall like entusiastiske som alle andre i Europa. Samtidig som at dette legaliseres i USA. Og så har du andre typer dop som er bare helt vanvittig farlig. Og metamfetamin og heroin er i en særkategori når det gjelder det. Ekstremt vanedannende, ekstremt kjipe konsekvenser. Og spesielt når det gjelder metamfetamin, der du har metamfetamin, så har du vold. Vold av den typen som får deg til å bli liksom tørr bak i svelget, og du får en sånn der vaskemaskinfølelse i magen bare du hører det. Grim vold, sånne ting som du bare vrir deg litt an, ved tanken på. Og det er både heroin og metamfetamin har en tendens til å gjøre mennesker, liksom, nå blir folk sikkert sure, men gjør folk til røtter da. De gjør folk, de får fram røttenaturen i menneskene. Får mennesker til å gjøre ting mot hverandre som er liksom hinsides normale sperrer, som ikke er drevet av en sånn nyttegreie om at jeg fiker til deg fordi at jeg vil at, men tortur, voldsomme greier liksom. Fikk du forklart forskjellen mellom ecstasy og metamfetamin? Du, jeg vet ingenting om ecstasy i det hele tatt. Kanskje jeg skal skrive et kapittel om det. Så jeg lærte jo alt jeg kan om metamfetamin av Katarina. Det eneste jeg har sett at det, på en måte, populariteten og det spesielle med ecstasy er at det gjør egentlig akkurat det samme som metamfetamin virker som, at den trigger både dopamin- og serotonin-nivåene i kroppen. At du får en dobbeltkick da. Dopamin er, altså kokain er ganske sikker på bare er en slags dopamindriver, at når du, og lettest måten å forstå dopamin er jo, hvis du tar noe, så har du lyst på mer av det. Mens serotonin er mer en slags ekstrem komfort på et vis, uten, det er helt greit liksom å sette ord på det, men det er kanskje litt mer som en ekstrem, sensasjonell klem da. Og det er vel også, jeg er litt usikker på hva de som heroin, jeg tror det altså går på et ganske høyt på serotoninnivå, og det kan du stemme, hvis det stemmer, så stemmer jo også den her metaforen jeg har hørt om heroin, som jeg synes er helt utrolig sterk, er den her, hvis du ikke vet, hvis du skal prøve å forklare heroin veldig kort, hvor godt, hvorfor det er så godt, og hvorfor liksom, det treffer noen mennesker så godt, så er det sånn, se for at du er et redd, sultent, kaldt barn som fryser og føler deg veldig redd og ensom. Så ser du for deg at moren din kommer med et pledd som du liksom legger rundt deg og varmer deg, og så kysser deg på kinnet og ønsker deg god natt og passer på deg. Det er første gang jeg hørte det, så tenkte jeg, fy fader, jeg fikk sikkert sånn, gikk det kaldt det, og bare sånn, ok, men hvem er det som ikke vil ha det da? Hvem er det som ikke vil ha det hvis livet ditt er et helvete, og så kommer moren din inn med et pledd og kysser deg på kinnet? Altså bare, det synes jeg, det var nok for meg å skjønne på en måte kraften i det dopet der da. Ja, og i Tjekkia så liksom for mange tjekkere, veldig mange tjekkere har prøvd pervitin. Det er festdop. Og liksom av den gjengen som endte opp med å styre Tjekkia etter kommunismen, så ville jeg tro at de aller fleste hadde prøvd pervitin. Det var liksom en del av, liksom, av undergrunnsgreia. Men for folk som trenger den klemmen da, som kommer fra liksom litt brudne skår og tøff bakgrunn og sånne ting, så er det ganske mange som ble hektet på det, og som trengte det. Og dette sammenfalt da med at Tjekkia ble Europas sexhovedstad, et sted assosiert med prostitusjon og porno. Og Katarina hadde jo spilt i pornofilmer, men hun var liksom i den laveste
kategorien av pornostjerner, hvis man kan kalle det det, pornoskuespiller. Mm. Så hun var liksom en som fikk utdelt nytt navn for hver eneste produksjon, og tydeligvis også liksom var ja, en som man blir forgrepet seg på ganske enkelt i pornofilmer. Da. Ikke, ingen agency i det hele tatt, bare et objekt som blir brukt av menn. Mm. Altså, pornindustrien er veldig opptatt av liksom, å si at det er et sterkt skille mellom porno og prostitusjon, men det er det ikke. Det er veldig flytende. Så veldig mange av disse pornoskuespillerne er jo også prostituerte. Mm. Og det har en enorm menneskelig pris for de som er involvert i denne industrien. Porno og pornoskuespillere og har en enorm selvmordsrisiko, både menn og kvinner. Helt latterlig høy. Og det tyder vel kanskje på at man burde kanskje tenke litt på det, kostnadene for de som produserer varen i denne liberale økonomien. Mm. Nå må vi huske også på, dette er jo litt sånn der med porno, er jo veldig, det er for øvrig en veldig bra tv-serie som heter The Deuce, James Franco, som har laget den, som handler om pornoindustriens liksom, blomstring, oppvekst på 60-70-tallet og 80-tallet i New York. Kjempekul, veldig, veldig godt laget. Og det er bare å se hvor fort ting endrer seg da, både sånn type teknologi, vaner, tilgang, eksponering, hele pakket, og det er jo sånn, dette her er jo fra 2012, ikke sant? Mm. Og det er jo på en måte, det du skriver om at internett er jo har for lengst kicket inn som en erstatning for både liksom, pornofilmer koster masse å lage, du nevnte en sum her på 200 000 kroner per film, som høres jo helt sinnssykt dyrt ut, i forhold til på en måte all den sånn amatørpornografien som måtte er gratis tilgjengelig liksom, på en haug med pornosider. Og så på dette tidspunktet her, så merket du allerede da i Sjekkøy og Pra at prostitusjon og pornomarkedet liksom var gått veldig ned på grunn av internett. Da. Og så har det jo kommet enda andre ting nå senere, som jeg kan jo gå inn på etter dette her. Ja, da jeg kom til Pra i 2010, så var det, hadde nettopp vært en stor overskrift i en av lands aviser om den tjekkiske pornoindustriens død. Og det hadde jo mye å gjøre med internett, fordi det koster jo å lage pornofilmer, og folk hadde da vendt seg til å få pornoen sin gratis på internett, uten å betale. Så derfor var det ikke en bærekraftig forretningsmodell, ganske enkelt. Det er litt sånn, hele greia er litt sånn mørkt da. Mm. Men jeg tenkte at jeg kan jo ikke da skrive om dette her hvis jeg ikke liksom tar en tur. Så jeg dro på en pornoinnspilling. Ja, jeg må bare si en ting. Det var enda bra at du ikke tok det like langt som hun der danske radioreporteren. Fikk du med deg det? Nei, hva skjedde? Hun gikk til en sånn sexklubb, og så hadde hun da sex mens hun tok opp med den opptakeren sin, med liksom menn i denne swingersklubben. Og det spilte av det på dansk radio på lufta, hvor hun da får orgasme mens hun intervjuer han fyren. Det er altså helt totalt absurd, så ekstremt uverdig. Men det er jo, det er noe av det villeste jeg har hørt. Wow. Ja, det er så utrolig mørkt. Ja, uverdig, Soul in the Game, journalistikk, og så på en måte sånn, ha sex på åpen mikrofon mens du intervjuer objektet. Altså det er noe det drøyeste, både sånn at det blir publisert, at det blir laget, at hun fikk seg til å gjøre det, men ok, whatever makes you happy. Wow. Jeg vil bare nevne det. Der gikk ikke du, Toje. Nei, jeg gjorde ikke det. Sånn som jeg ble invitert til en audition for en pornofilm, der liksom en gjeng med damer da skulle konkurrere om å få rollen. For meg så er det litt sånn, jeg er jo en veldig sånn... Vi vet, Asle, vi vet. Vi vet, ja. Vi vet. Det er liksom ikke helt min setting da. La oss si det. Det er ikke du vet oss til. Nei, fader, jeg er ikke ultra konservativ liksom, på den måten. Så jeg følte meg liksom, det er liksom som å være på en... På karneval uten å kledde seg opp. Du vet at du er den eneste som ikke oppfører deg idiotisk, men du er likevel indelig beklemt. Så jeg satt i en sofa, liksom jeg forsøkte liksom bare å synke henne i sofaen, for liksom disse damene står foran kameraet, så klær av seg og vrikker og viser frem kjønnsorganene sine.
det jeg snakket med produsenten, han sa liksom at før så var det sånn at man hadde, at man lagde film da, så det måtte være et eller annet slags plott, og det liksom, folk kan jo plotte, plott er liksom at rørlegger ringer på døren, husmor i badekåpe som er ferdig med å gli opp, åpner opp, lite overbevisende dialog følger, ikke sant? Mens nå så var det da amatørporno som var greia, så det var liksom at man skulle da gi skuespilleren da et kamera i hånden, og så skulle man latt som at dette var amatørporno. Mm. Og problemet er at med internett så har ikke folk liksom, folk vil komme til orgasmen så fort som overhovedet mulig, så folk gidder ikke å se en pornofilm på 30 minutter. Så man bare kommer til saken så fort som overhovedet mulig. Noen ting som også fører til i mye, mye mer seksualisert vold. Tjekkisk porno er liksom assosiert med hyppig bruk av analsex, lugging, slåing, nedvurdering, eller kjip opptreden mot kvinner. Da. Og hadde det liksom vært en, sånn her, en liten bit av dette bildet, så ja, ok. Men dette er faktisk hvor hele pornindustrien har, den har blitt bare mye råere, samtidig som at stadig flere konsumerer det. Nielsen i USA utførte i januar en studie der de fant ut at 1/4 av alle internettbrukere i USA, nesten 60 millioner mennesker, hadde nylig vært innom en pornografisk nettside. Ja. Inne i Kanada så måtte de avlyse en studie fordi at de klarte ikke å finne en kontrollgruppe av menn som ikke hadde brukt nettporno. De klarte ikke å få tak i menn som ikke hadde brukt nettporno, så de kunne ikke ha noen kontrollgruppe som måtte bare avlyse hele studien. Så det er jo en greie som Jeg må bare si noe, at jeg har sluttet å se på porno. Look good for you. Ja, vet du, men det er veldig interessant. Jeg nesten burde hatt en egen, jeg har lyst til å gjøre en egen, Jo Seltzer hadde jo faktisk en pornoavhengighetsepisode, jeg tenkte å spørre henne de og gjøre en greie på, men oppdagelsen av det er litt sånn som faktisk, fucka nok, koffein, at i det du er ute av den dopamin-porno-tralten, så er det, du savner ikke, du tenker ikke så veldig mye på det, og det er ikke noe på, du tenker sånn, ja, men hvorfor drev jeg å holde på med den greiene der? Så det er veldig spesielt. Sånn som jeg har hatt med alkohol. Utrolig hvor lite jeg savner alkohol. Ikke et lite glass alkohol engang. Det er ikke som på en liten runk. Det er liksom to forskjellige ting, synes jeg. Å ta seg glass rødvin til å se litt Rings of Power på en torsdagskveld. Altså det er mer sånn... Jeg klarer meg godt uten begge deler. Ja, det er Ja, men jeg vil bare smyge inn det. Det er kanskje, er det snikskryt, eller si at man har sluttet på porno? Men jeg lufta det også på at, mer eller mindre på Facebook i chat, i forumet der til Unkøtt her. Men da var det mer sånn, ja, hvorfor skal man slutte med det, og så videre. Ja, men for jeg tror at... Jeg tror det er blitt fremstilt som på en måte av sånn seksologer og de siste 10 årene, at det er veldig sunt å runke og se på porno, og gjøre seg kjent med kroppen sin, og øve på orgasmer og alt mulig sånt, men jeg tror det er en sånn... Hva faen er en seksolog, liksom? Jeg forstår ikke, er det liksom... Det virker som... Er det beskyttet titler, eller kan du være seksolog? For det første må du være kvinne. Jeg har inntrykk av det, jeg kjenner dette egentlig kun fra mediene. Også kvinner som, liksom, som liker å ta bilder av seg selv på en måte der de fremstår som tilgjengelige. Jeg har veninner som er seksologer, så jeg må liksom vekte mine ord litt her, men jeg har til gode å møte en mannlig seksolog, andre enn, jeg har ikke møtt Durek, men jeg vil tippe han kvalifiserer da. Ja, nei, for det eneste nærmeste jeg har sett er liksom menn som går på stranda med sånn t-skjorte der, det står sex instructor first lesson free. Ja, de kvalifiserer nok de også, men ja, hvordan kom vi inn på? Jo, det er på en måte denne oppfordringen til å se på porno og sånt, det er litt interessant faktisk, at det er veldig mye med sånn type, det er ok, det er bare å gjøre det, gjøre seg kjent med kroppen og hele den der biten der da. Ja, men det er en pris her også, fordi unge menn som deres første liksom, kontakt med sex, og det er fordi aller fleste unge menn, er gjennom porno, skaper for det første et veldig urealistisk syn på kvinnelig seksualitet. Klart det. Men også at så vi hadde en forståelse inntil relativt nylig om at hjernen, det grå biten, det var hardware, og at ideer var software. Men forskning på porno viser at det er ikke sånt. Det er sånn at man skaper nervebaner gjennom oppførsel.
Og at man da, og spesielt i forhold til porno, at det former menneskelig, og både mannlig og kvinnelig seksualitet. Og som i Danmark så har det jo studier som viser at 40% av all porno i trafikken på internett er kvinner som ser på porno, så menn og kvinner ser på porno. Akkurat. Det lager jo, ja, for det problemet er at det skaper jo forventninger som da gutter tror de må gjøre dette, og at de får dette, mens kvinner på sin side igjen vil tenke sånn, det er sånn jeg må gjøre for at han skal like dette og dette. Og det er jo det som er det vakreste med det, at man finner ut av sånne ting. Man er skikkelig dårlig på sex i 10-årene og 20-årene, og så blir man skikkelig god på de 30-årene. Ja, ja. I ditt tilfelle, ja. Det kan jeg skrive under på. Nei, jeg er ikke veldig god på det. Selger du deg selv ned her? Nei, jeg synes jeg forsøkte å bygge deg opp. Ja. Du bekrefter meg her nå, så får du meg til å se bra ut. Så sitter jeg og skryter at han selv er veldig god i sex. Liksom, jeg har ikke det samme. Og så du hva jeg gjorde der? Da ble jeg varm. Det er jo helt fantastisk. Jeg så ikke... Ja. Ja. Det var bra. Nå føler jeg som ydmyk, og så tenker alle sammen at faen, han er sikkert skikkelig god. Så folk tenker at sandvolleyball er en vakker sport, men bare hør på det her, liksom. Her er det layup og smash i annen setning, liksom. Ja, men ok, hør her, ikke sant? Okay, ja. Men hør her, ikke sant? Når det gjelder porno, så vi startet, liksom, først så var det en veldig sånn anti-porno-greie. Mm. I Norge så var porno ulovlig. Så det var sånn at hvis du skulle ha porno på 80-tallet, så måtte du dra over grensa til Sverige til sånne Porrloven eller Hønan Agda og kjøpe deg glansede blader. Ikke sant? Mm. For porno var noe som samfunnet virkelig ikke ville ha. Og det var noe som også liksom, som i første bølge av moderniteten, da, hvor feministene var ganske toneangivende, så var det en dame som heter Andrea Dworkin som skrev, som var en antipornoaktivist, så hun mente at porno fører til overgrep. Så porno, hvis man får fri på porno, så vil det føre til et gigantisk bølge av voldtekter. Men det skjedde ikke. Det viste seg snarere tvert imot at seksuelle overgrep er negativt korrelert med porno. Altså at man får mindre av det, faktisk. Og det er en del studier fra Japan som viser det, at man får mindre seksuelle overgrep mot barn, mindre seksuelle overgrep mot kvinner, at menn finner utløsning andre steder. Da. For der er jo India også en stor case, for der er vel porno faktisk, tror jeg, forbudt. Og der er det også en veldig høy sånn type, veldig mye overgreps-seksualitetsforbrytelser og ting. Nei, eller så som, det kan ikke helt stemme for forbindelse med denne her, så sjekket jeg liksom, hvem er de mest ivrige pornobrukerne i verden ifølge Pornhub, og det er indierne. Ja, de ser enormt mye porno, men jeg tror det er ganske vanskelig å få tilgang på det. Nei, men de har jo VPN, ikke sant? Ja, ja. Vet du, det er morsomt, en liten anekdote, det er jo, NRK lagde jo en serie som heter One Night Stand, eller et eller annet sånt, som Peter lagde, Øyvind Holtmann var regissør der. Som jeg jobbet litt med også. Og han, der lagde de en episode som da kom igjennom, jeg husker ikke, det var et eller annet med den episoden som gjorde at den kom igjennom filterne til India. Mm. Så den YouTube-videoen her tok fullstendig av i India, for de trodde at det her var reell porno, men så var det på en måte et skuespill, men det så kanskje ganske realistisk ut i et eller annet, så de trodde det kanskje var en pornofilm. Mm. Så det videoen her har på en måte sånn, uhorrelig mange hundre millioner views til å være en sånn NRK-video, så alle stats ble jo helt fordreid av at inderne oppdaget denne videoen her, fikk de inn algoritmene sine, og så tok det bare helt fullstendig av det. Men er det liksom sånn verbalt, så hvis vi sier India og porno, så kommer denne episoden til å liksom gå gjennom taket? Ja, hvis vi greier å flette inn på en måte nok sånn indiske tags og alt mulig sånt, og få inderne inn på dette kjøret her. Kan ikke du prøve det? Og så tagge den her. Indian porn. Indian porn conversation. Ja, ja. Dirty, for å legge på. Dirty V. Dirty V. Dirty Wolfgang. Ja, men så, det var bare en liten anekdote jeg kom på der, angående India. Men ja. Men du sitter og skriver det nå, ja. Okay. Ja, skal jeg tenke å sjekke denne serien. Ja, fortsett du. Ikke sant, men så visste ikke det så helt stemte, men inn kommer Naomi Wolf da, som kommer, så snudde hele Andrea Dworkin tesen på hodet, og så sier hun at porno gjør at kvinner i kjøtt og blod utkonkurreres av porno. Og hun skriver at i dag er naturlig nakne kvinner bare dårlig porno. Jeg synes for øvrig bare setter en fotnote på Naomi Wolf. Hun har opplevd det mest ydmykende jeg noensinne har sett for en fagbokforfatter. Har du sett Death Recorded? Nei.
Hun har skrevet en bok om, om dødsstraff for homofile i Storbritannia. Og så er hun på BBC, og så blir hun intervjuet, og så sitter en Wolfgang V da. Og så hun sitter og legger ut om den i boka si, og er liksom, hun er ganske overkjørende som type. Mm. Liksom veldig mye, sånn, mye lepper, mye øyne, liksom vanskelig. Mm. Mens han er liksom en ganske sånn kjølegingsmann, så sier han, unnskyld, jeg tror at du tar feil. Hun bare, hæ? Han sier, jeg tror at du tar feil, tror at du har misforstått. Så hun bare blir helt sånn, hva er det du prater om? Du sier at, liksom, at denne personen, X, blir dømt til døden og henrettet for å være homofil på 1800-tallet. Men det stemmer ikke, da. Jeg har sjekket i kildene. Han levde hele livet sitt. Jeg tror at du har misforstått vår juridiske terminologi. For det står at death recorded. Du tror at death recorded betyr at han ble henrettet, men death recorded betyr at dødsstraffen ble omgjort. Mm. Så det er nesten ingen som ble drept eller henrettet for homofili. Så faller hele boka henne sammen, og det skjer live på radio. Oh, nei. Det var Naomi Wolf. Det var et høydepunkt. Min kalde sjel frydet seg. Det, liksom, hun er sånn der elite, ytterliggående aktivist, som kanskje også var noe av grunnen til at jeg ikke kan klare henne så veldig mye. Mm. Men sånn som Glenda Jackson, da, som er en britisk forsker, hun forsøkte å gi det tilbake til der du startet, om å gi porno en positiv spin, da, og si at hun mener at porno gir en nyttig samfunnstjeneste. Og det er sant. Det er faktisk sant. På grunn av denne Tinder-revolusjonen. Den seksuelle revolusjonen som vi er inne i nå. Ikke sant? Fordi, la det være klart. Nå må folk følge med. De aller fleste samfunn i menneskehetens historie har ikke vært monogame. De aller fleste samfunn har hatt en elite av menn som kunne ha mange sexpartnere, og en underklasse av menn som ikke hadde sexpartnere. Romerike er et godt eksempel på dette. En Julius Caesar ville kunne ha mange elskerinner i tillegg til sin kone, som han kunne da skifte ut, som han gjorde også, ved behov. Ikke harem, men noe tilsvarende. Ligger med veldig mange kvinner, høystatuskvinner. Og så ordnet man for så hadde man en klassene under, hadde da konkubiner og koner, og så hadde du en mengde med sexslaver som betjente de mennene som ikke ville få tilgang. Det var en ganske typisk måte å organisere et samfunn på, og så kom den seksuelle revolusjonen, den største av de alle, på 100-tallet kom den seksuelle revolusjonen. Hvem er det som bringer den? Kristendommen. Lenge lever kristendommen. Kristendommen er svært, svært uvanlig, på grunn av at den, nesten alle samfunn til alle tider har forventet en grad av at kvinnfolk, at kvinner skal være tro. Det har noe å gjøre med at menn trenger å vite at det er sine egne barn de oppfostrer. Og det er noe som alle, som er en preferanse som er global til alle tider. Men svært vårt samfunn har hatt den samme forventningen til menn. Mens kristendommen innfører noe radikalt, at også mennene skal være tro. At et ekteskapet er hellig. At man skal begge to holde seg innenfor denne rammen. Noen ting som er kanskje den største feministiske seieren gjennom alle tider. Dette skaper en voldsom trygghet for det store flertallet av kvinner. Fordi for en kvinne så er sex er mye mer skjebnesvangert enn det er for menn. Mm. For kvinner så kan det å ha sex være den viktigste beslutningen og den viktigste handlingen de gjør i hele sitt liv, fordi de kan bli gravide. Og det å få barn er for kvinner en livslang forpliktelse som kommer til å kreve veldig mye av deres arbeidskraft, veldig mye av deres oppmerksomhet. Mm. Mens kristendommen kommer da med en ganske krass forventning som går utover mennene. At mennene som, liksom når du ser på, bare ta et eksempel, liksom, når du ser, nesten alle sexkjøpere i verden er menn. Det tyder kanskje på at menn har et større behov, et større ønske om å ligge med flere enn det kvinner har, biologisk. Mm. Og jeg tror også, liksom, for eksempel hvis du ser på, det er sikkert et dårlig eksempel, og folk vil sikkert ha noe imot det, men liksom, jeg tror at hvis du ville se hvordan mannlig seksualitet ville være
uten kvinnen som begrensende faktor ser på homofile. Homofile, veldig mange partnere, veldig mye sex. Mm. Så kvinnen er på en eller annen måte en begrensende faktor. For kvinnenes syn på seksualitet, både mentalt og kulturelt, eller hvordan deres seksualt sex for konsekvensen av sex er noe helt andre for kvinner enn det er for menn. Og det er jo det som vi i løpet av vår levetid har revet ned med slegge. Og så har vi gjenskapt det samfunnet som det romerske Roma hadde. For i Tinder-økonomien så er det et veldig lite antall menn som har sex med veldig mange kvinner, de er alfaene. Kvinnene ønsker å ligge med alfaene. Dette har gjort at disse mennene ikke trenger å forplikte seg. Så sex i et kristent samfunn, med kristen etikk i alle fall, vil være at kvinner bytter sex mot forpliktelse på sett og vis. Mm. Altså at man får seg beta, men da må du også gifte deg og ta all den jobben som er med å oppfostre barna og sørge for at, liksom, at hus og heim aldri er enn deg. Mm. Ikke sant? Forpliktende relasjon mellom kjønnene. Mens i Tinder-økonomien så vil et lite antall menn ha ekstremt varierte sexliv, og de trenger ikke å bytte forpliktelse. Mm. Så de kan ha sex med så mange, de kan bytte en indikasjon om forpliktelse, men de trenger ikke å bytte faktisk forpliktelse. De kan bare feie rundt så mye som de vil. Men i denne økonomien, så den er jo veldig, veldig ytterlig. Altså den handler egentlig om hvordan du ser ut, og hvordan du fremstiller deg. Og det er jo sånn Brad Pitt-greier, ikke sant? Brad Pitt, det finnes millioner av kvinner som ville ha ligget med Brad Pitt nå, hvis de fikk tilbudet. Mens andre viktige aspekter ved menn, som for eksempel, som en hver mann i alle fall vet, er at det å være dugelig, det å være hardt arbeidende, det å være pålitelig, ting som er faktisk kjempeviktig, er noe som du ikke ser på et bilde på Tinder. Og resultatet er at man får ulike seksuelle kaster av enkelte menn som kan ha ekstremt mange partnere, og så har du en kaste menn som kanskje har noe færre partnere, og så er det en ganske stor restdel som ikke får noe i det hele tatt. Ja. Og det er pornografien er en seksuelt surrogat for denne gruppen primært. Mm. Ja, det synes jeg gir veldig mening, og det er jo til Tinder og sånn, så er det jo, jeg har snakket med venner av begge kjønn som er ute på Tinder, og den asymmetrien som er der er helt avsindig. Det er kompiser som på en måte har vært der i årets vis, og på en måte får veldig få treff da, på en måte det er to stykker på en måte sier ja til hverandre, og så får de opp hverandres profil. Veldig liten aktivitet, og veldig lite på en måte sånn ting, på en måte skjer innimellom at du får liksom, treff der, og drar en date sånn. Så snakket jeg med en venninne av meg som var veldig, veldig pen. Og hun hadde tusenvis. Hun hadde vært der et par dager på Tinder og fått tusenvis av interessenter som på en måte hadde lagt henne til. Så hun kunne gå da gjennom, på en måte, i stedet for å gå gjennom en slags sånn type random showreel, så kan hun gå gjennom alle personene her og litt med. Og det er flere tusen som bare kom til hver eneste dag. Mm. Og det er bare norske, og det er lokale forhold også. Jeg tror det er en slags radiusgreie på det også. Mm. Så det er bare innenfor, det er ikke hele Norge, men det er innenfor type Oslo, for eksempel. Mm. Så den asymmetrien der er helt avsindig, både sånn i form av kjønn, at det er sikkert, jeg vet ikke om Tinder har gått ut med tall på det, men at det er sikkert ekstremt flere menn som er ute på den tjenesten. Mm. Og så er det veldig liten porsjon av de mennene da, som på en måte er interessante for de kvinner som måtte være på den samme tjenesten, og som da på en måte egentlig velger ut fra hvor på en måte alle interessentene da. Mm. Så det er ganske sprø asymmetri som foregår ut på det. Problemet her er at dette her er også noen kamerater som har vært veldig suksessrike på Tinder, hvis man kan snakke om det. Det de har til felles er at de har et ekstremt negativt kvinnesyn. Mm. Det virker som at menn som har ligget med flere hundre kvinner, blir selv ødelagt på en eller annen måte, at de ender opp i en situasjon der de får et så negativt syn på kvinner, at de ikke klarer å gå inn i en forpliktende relasjon som kan være en ramme for familie. Jeg tror det gjelder for de som har, skal vi si, vært i lange forhold, men som har vært langvarig single og kjørt veldig på med disse moderne datingplattformene. Der tror jeg det er tilfellet, ja. Mm. At rett og slett på at det kvinnesynet du får av å ligge som mange, at det er så mye flyktig, at du også med alt fra liksom type opptatt gifte til på en måte at du blir lei det, at det tror jeg ødelegger deg litt sånn sakte, men sikkert da.
Så leser jeg en bok, kommet ut en bok akkurat nå, som jeg tok også kjøpte på Arlanda av Amanda Romare, som heter «Halva Malmø består av killer som har dumpet meg». Den boka, hun er journalist, så jeg leste boka i løpet av, mens jeg ventet på gaten og fløy til Oslo, så det var jeg leste boka i løpet av 3 timer. Så det var ikke... Men boka er så himla mørk, ikke sant? Den handler om en kvinne i denne Tinder-økonomien, der hun blir halser etter menn som behandler henne kjempedårlig, som hun er da seksuelt tiltrukket av, samtidig som at menn som forsøker å behandle henne bra, er hun uinteressert i, for det er ikke alfar. Og hun er helt skamløst utro mot menn som forsøker å signalisere forpliktelse, for hun håper alltid at hun kan få seg noe bedre. Mm. Samtidig som at hun er stappfull av selvforakt og tilbringer veldig mye av livet, så virker det som i alle fall i bøkene, med liksom å ligge på sofaen i fosterstilling og føle seg urussel, føle seg dårlig. Liksom. Mm. Men så er det opp igjen og på med nikkersen og inn med champagnen, og så håper på å finne seg et ordentlig ligg. Mm. Samtidig som at hun langsomt blomstrer av. For det er også liksom en bit av dette at naturen er ganske sånn brutal for kvinner, fordi kvinner er interessert i menn som er eldre enn seg, men i mindre grad. Du kan lese en fantastisk bok som du bare må lese. Louise Perry, The Case Against the Sexual Revolution. Louise Perry er en britisk journalist som forsøker å ta dette på skikkelig alvor. Den boka er helt ny. Så du får liksom, dette er en sånn der femte-sjette bølge feminisme av kvinner som går imot den der tanken om at det er bare sosiale, utdaterte normer som gjør at kvinnelig og mannlig seksualitet er forskjellig, og hun sier nei, det er ikke det. Menn og kvinner er, vi er fysisk forskjellige, men vi er også emosjonelt forskjellige. Så den der, for den tanken om at den eneste grunnen til at kvinner ikke oppfører seg som menn og bare ligger med så mange som overhovedet mulig, er på grunn av utdaterte sosiale normer, sånn slut-shaming og sånne ting. Så hvis du bare kjører på, så er det samfunnet sin skyld. Da. Så det at du føler deg så jævla dårlig, som det Amanda Romare beskriver i Halva Malmø, det er samfunnet sin skyld. Men hvis du sier, nei, det er ikke samfunnet sin skyld. Og så påpeker hun, det er utrolig morsomt i den boka, for hun påpeker liksom at i det liberale samfunnet hadde nettopp The Economist hadde et helt nummer der vi er typisk liberaler, ikke sant, til at prostitusjon må legaliseres. Og liberaleren er en person som mener at det er ikke noe spesielt med sex. Sex er bare en sosial interaksjon som alle andre. Det er ikke noe spesielt med det i det hele tatt. Det er bare samfunnet som sier at det er en sånn kjipe religiøse krefter og sånne ting. Mm. Så derfor så bør man jo kunne selge det som handelsvare. Og det liberaleren er en person som mener at å være hore er et helt legitimt yrke for noen annens datter. Hvis du ser i deres eget liv, kunne du tenke deg at kona di blir liksom hore på helgetid for å spe på inntekten? Nei, det vil de ikke, ikke sant? Og det som Louise Perry påpeker er at det er en ulik Gauss-kurve for kvinner at et ganske konservativt seksuelt, en kristen seksualmoral er best for en feminist, fordi at i en fullstendig åpen seksøkonomi så vil veldig mange kvinner oppleve overgrep. De vil gjøre seksuelle handlinger som de ikke har lyst til å gjøre, for dette forventes av dem. De vil ha sex når de ikke har lyst til å ha sex. Og så det kuleste er liksom at Louise Perry, som kommer fra venstresiden, er liksom en fri og frank og pen dame. Liksom. Det er ikke noen journalist. Så hun sier liksom at det mest kontroversielle, hun avslutter med liksom hva slags råd gir hun, og så sier hun liksom at nei, jeg anbefaler damer å holde igjen med sex i noen måneder mens man dater. Og hun ser liksom at hun har blitt møtt med overveldende negativ respons fra kvinner som, hæ, jeg tror at det er menn vil vente i månedsvis. Mm. Og så sier hun at, ja, hvis målet ditt er å ha sex med så mange menn som mulig, så er det en kjempedårlig strategi, men hvis målet ditt er å finne en partner, som du kan gifte deg med, og kan bygge en familie med, så er det den rette strategien. Så hold igjen. Så det er litt morsomt at man har kommet full circle tilbake til din konservative bestemors råd, da. Hold litt igjen.
Og jeg tror også at denne, selv om jeg, liksom, jeg tror at vi har kjørt oss inn i et hjørne der porno på sett og vis er liksom nødvendig da. Mm. Fordi at det er så mange menn som ikke har utsikter til å kunne lykkes i det seksuelle markedet i en Tinder-økonomi, på grunn av at Welbeck sier jo det, at i et konservativt kristent samfunn så vil nesten alle finne seg en partner. Mens i et fullt liberalt samfunn så er det enkelte som vil få ligget med halve Malmø, og så er det mange som kommer til å ha vært dumpet av halve Malmø, mm. og så er det mange som aldri får oppleve fysisk intimitet i løpet av livet sitt. Og det er veldig lett å latterliggjøre incels, for det er jo der vi er. Liksom, veldig mye av den forakten som bedrives i den moderne samfunnsdebatten handler jo om klasseforakt, at man latterliggjør de som er under deg i hierarkiet, incels, eller arbeiderklasse som går i joggebukser og som ikke er like bra som deg. Mm. For middelklassens kapasitet for forakt er jo endeløs. Bare les Aftenposten, liksom. Les lederartiklene deres. Liksom. Det er så jævla gjennomskuelig, da. Det å sparke nedover mot mennesker du anser for å være underlegen. Men la oss ta et skritt tilbake og se på samfunnskonsekvensene av pornografien, og det jeg forsøker å beskrive i Pra-kapitlet er bare å minne folk litt om den tingen som de ikke vil tenke på, det er den prisen pornoskuespillerne betaler. Det er også intervjuer to andre pornoskuespillere også, Daria Glover, som er liksom en av de som har et stort navn. Da. Hun har et egen merkevare, Daria Glover. Og så en veldig hyggelig jente, sånt vever, litt sånn komplisert. Jeg fikk liksom sånne alarmklokkene kimet. Vi satt og spiste sushi sammen og hadde liksom, det var et eller annet liksom bakerst i reptilhjernen min som sa, det er noe gærent på den dama her. Det ser du liksom, så jeg har nok litt annen for aktiv mekanisme der, men i alle fall så, hun hadde liksom vært og kjøpt noen bøker, og henne, hun er en dame som har spilt i mye hardporno. Mm. Og hun var liksom boksamler, det var smaken hennes, hun hadde en tykk fagbok om voldtekt, og en annen paperback om massemordere. Det var ganske sånn dark. Og det som liksom, disse damene som intervjuer, det som de hadde til felles, var at jeg ble litt sånn trist å snakke med henne, for alle sammen var liksom gode jenter, fine, bra jenter, liksom. Ikke sant? Men alle sammen ødelagte på en eller annen måte, men ødelagte på en sånn måte som, jeg er veldig ivrig på å komme meg i møte, jeg intervjuer veldig, veldig sånn eager to please, da. Mm. Men samtidig en sånn følelse av en enorm, at det er noen som forsøker liksom å vise frem en forside, samtidig som at du allerede kan liksom se gjennom denne, det er stort mørke av noen ting som er bare kjempetrist og vondt. Mm. Og det er også noe av grunnen til at liksom bare ta så slå opp på liksom Google Pornstar Suicide. Se hvor mange av dem som ender opp med å dø av overdoser. Og noe av grunnen til at Tjekkia ble liksom Europas pornohovedstad har nettopp å gjøre med metamfetamin, for metamfetamin er liksom, det er sexdope for kvinner. Hvordan klarer kvinner å komme forbi sine naturlige tilbøyeligheter til ikke å være seksuelt tilgjengelig, til å ha normale smerteterskler, til å ha en grad av emosjonell nærhet når det gjelder sex, og bare gå på liksom sånn hardcore fucky-fucky, liksom. Mm. Det er metamfetamin. Som veldig mange av de damene du ser på porno, er å ruse opp over til øyeballene, ikke sant? Mm. Så det var noe sånn mørkt og trist hele greia. Jeg tok å snakke med en produsent som heter Clara Hill, som liksom fortalte at hun kom rett fra en pornoinnspilling, der det en av skuespillerinnene da, hadde vært på, liksom, for de lever jo veldig hardt, så hadde vært ute og drukket seg full, hadde ligget med en eller annen fyr på en dass, hadde begynt å slåss med han, hadde liksom kom på pornoinnspilling med blått øye og kuttskader, mm. og de hadde bare sminket henne, sminket bort blåmerken og kjørt på. Liksom, det er den bransjen. Så er det noe som er grunnleggende feil med dette. Liksom, jeg tror at man må også spørre seg, er samfunnet vårt på riktig vei? Og det er sånn der, ja, men society is to blame. Men jeg tror at det er litt viktig, det jeg avslutter, med Roger Scruton, konservativ filosofen, som sier, og dette er noe som folk skal binde seg fast i, at vår kultur, vestlig kultur, er en kjærlighetsløs kultur, fast bestemt på å fremstille mennesker som ikke er verdig til å bli elsket. Mm. Og det er Tinder-økonomien.
en kjærlighetsløs kultur som viser at mennesket ikke er verdt kjærlighet. For kjærlighet er ikke en universell størrelse. Kjærlighet er noe som oppstår mellom to individer. Og på tross av at vi forsøker å gjøre sex til en vare, så er det slik at vi er klar over at sex er noe ganske spesielt. Det er nettopp på grunn av at man ene siden liberalerne som sier ja, men sex må jo være en handelsvare, vi må legalisere prostitusjon. Men hvis man foreslår at man kan bytte sex mot leie, da blir det sånn, nei. Eller seksuelle overgrep, sånn som for eksempel Weinstein, ikke sant? At kvinner har byttet sex mot roller på film, det er et kjempeovergrep, det er vi ikke for i det hele tatt. Mm. Så alle forstår at sex er noe som er... makt. Ja, men sex er noe som er veldig verdifullt og spesielt for mennesker. Det er intenst privat. Mm. Og det er noe som er fint, da. Det å gjøre det til, å la markedskreftene råde fritt. De største taperne i dette er kvinnene. Og det er jo det som Louise Perry skriver i The Case Against the Sexual Revolution, er at feministenes svar på dette er å bare trykke på frihetsknappen hele tiden. Da. Så hver gang det at man føler seg dårlig, sånn som Amanda Romare gjør etter å ha forsøkt å ligge med Halle Malmø, er at det er samfunnets skyld. Det er de som skamlegger oss. Hvis vi bare fortsetter å kjøre på og bare være enda mer frie og oppføre oss sånn som menn, så kommer dette til å gå bra. Men det er ikke sånn. Mm. Og det er jo det som Louise Perry, da, som er da en ung kvinne, halvparten, liksom et par 20 år gammel, fremstår som skikkelig konservativ. Mm. Og så plutselig så har du den fra venstresiden som snakker pent om konservative kristne miljøer, som sier at de har faktisk et ganske viktig poeng. Mm. Og så blir forsvarer av en konservativt syn på sex. Så jeg har håp for fremtiden, også, for ungdommen også. Altså. Jeg håper du kommer til å gjøre en sånn del 2 helt seriøst av en sånn type reportasje, for det har skjedd så mye utrolig innenfor rettigheter og muligheter for pornoskuespillere. Da. Sånn type, jeg vet ikke om du kjenner den OnlyFans-utviklingen, som gjør jo, som jeg sier, Louis Theroux har gjort en dokumentar på det, at man kutter jo hele mellomleddet, produsentene, og de selv kan styre tempo, de kan selv styre businessen sin, og de kan styre på en måte hva de har lyst til å gjøre, hvor drøyt skal være. Jeg tror man lettere kommer ut av dopsirklene på den måten der, at de blir mer selvstendig næringsdrivende, rett og slett. Da. Så, og at de får større del av køtten selv. Problemet er det samme, at det er det samme skadeskutte menneskene som havner i det her, men man kutter kanskje noen av de farlige tingene som er på en måte det å bli utnyttet, på kjøret, kostnader som kommer i, liksom, penger kommer i feil lommer, at du blir liksom som prostituert som er rundt på setten og sånt. Da. Ja, det er litt interessant det der. Det er interessant, men det er fortsatt, som du argumenterer, er fortsatt på en sånn utilitaristisk måte, der du tenker at la oss nå se hva som er problemet her. Hvordan kan vi eliminere metamfetamin? Hvordan kan man mellom mennene? Men det du står igjen med er hvordan mennesker behandler seg selv, hva vi blir til, og det var det jeg sa med software og hardware, at hjernen er også software. Altså at vi blir vi blir et produkt av vår oppførsel på sett og vis. Mm. Og jeg tror at å leve et verdig liv er sin egen belønning på lang sikt. Så det å være liksom en mannehore eller en sklie i år etter år etter år, det gjør noe med deg. Mm. Og det er ikke et godt valg. Og det er jo der som det liksom ender opp med der vi startet med Katarina. Da. Mm. Som var en metamfetaminavhengig alenemor som jobbet på sexarbeider og i pornoindustrien. Altså, jeg forlot henne da, for jeg drikker jo ikke, ikke sant? Så jeg blir trøtt, så liksom når klokka er 12, da vil jeg slik gå og legge seg, ikke sant? Mm. Det er jo en veldig fin måte også å sørge for at man ikke tar dårlige valg. Indeed. Så lå hun liksom med pupiller som var like store som øynene hennes, fullstendig. Og hun så bare så uverdig ut da. Der hun lå som et slakt stein, med liksom halve puppen ute, halvt skrevne på en benk med en mann som liksom allerede hadde liksom hånda alt, alle beveget seg over kne og ganske langt opp på låret hennes. Så himla trist. Uverdig. Men
Neste morgen så våknet jeg opp og skulle dra og besøke narkotikapolitiet. Tjekkerne er skikkelig, jeg fikk snakke med sjefene på narkotikapolitiet, og så liksom, det er bare for å avslutte. Mm. Så jeg skulle liksom på med dressen og sånne ting, ikke sant? Og akkurat i det jeg skulle liksom ta så gå ut av taxien og gå inn på narkotikapolitiet, så stakk jeg hånda i lomma for å finne lommeboka, så bare, faen, det er jo, og der lå det en gram marihuana. Som da en av de gutta hadde tydeligvis gitt meg som en gave da, for tydeligvis så syntes han at det var for ille at jeg satt der og var, for jeg var veldig sånn, nei, jeg er på jobb, dette her er liksom, jeg er bare for intervju, jeg er observatør, jeg er ikke deltaker. Så tydeligvis så skulle han være grei, for tjekker jeg, og så får han en grei, ikke noe, han er dit. Så jeg holdt på å gå inn på narkotikapolitiet i Praha med cannabis i høyre lomme, og da skulle du sett Tøye var raskt til å komme seg til å finne en dov, og så står jeg og fløsja som en sånn her, faen, det flyter jo, faen. Jævlig bra TV-serie-moment. Ja. Det var, det hørtes risky ut, da kjente vel kanskje blodpumpa gikk litt. Da jeg ble så nervøs. Det skjedde jeg veldig godt. Vi må hoppe videre. Du skal komme deg gårde her nå, så skal vi fortsette denne reisen her litt. Ja, for deg som hører på, så blir det jo rett etterpå her. Vi skal fra et gudløst sted til et annet. Vi skal fra Tsjekkia og Praha til Roma. Dette her kommer til å bli bra. Roma, det er byen sin, det. Gleder meg.